Hvor er du nå, kjære? Ja, nå er vi ute på tur. Nå er vi i coffeeshoppen til Norman. Norman. Åh, så får vi supp. Supp. Kyllingfødtsupp. Kyllingfødtsupp. Ja. Med føtten, ja, det er jo... Ja. Polynesisk kaffe. Ikke sant? Ja. Ok, sant? Svit. Svit. Hart en halv. Ja. Very good. Ja, sant. Og her sitter vi med lokalfolk, drikker kaffe. Og kaffe, hva er det for noe kaffe der, kjære? Kaffe, balinkaffe? Balinesisk kaffe. Balinesisk. Ja. Det er godt, det smaker, all right? Ja, veldig godt. Ja. Ja, og regnvær, og se på det. Kokospalmer.